Hakuna Matata. Du besnærer nå. Isabel, hun har så prestasjonsangst, så jeg håper at hun bare overdøver den, og så bare kommer opp med noe dritbra. Nei. Isabel vet hvordan man behandler oss mannfolka. Det vet hun. Hadde ikke vært for at det var så mye folk rundt, så tror jeg bare... Nei, da tror jeg det kunne gått gjerlig. Det var et halvfeit, men da sier jeg selv. Jeg skulle jo selvfølgelig ønske at det var jeg som fikk den lapdansen. Det skulle jo, men herregud, det var greit.